Evne i morgon advent, og jeg husker om advent, så husker jeg først og fremst om adventskransen vi fyra ljósen og som jeg helt for så ommeter i honaler som tar som smadronker vaks opp heiman. Men fyra okkon kanskje advent, vi nekker noen advent, ikke nekker mer enn det. Det er akkurat som jeg sa litt, jeg vet ikke, jolafrokosten til jolene. Nekker her som, nekker viker og æren her som man begynner å fyrrekke, så jolapinten så speklet begynner å komme opp. Og alt mulig anna og jolastakene begynner, og det er adventen, og i hovedheimen sikkert skal nekker ned okkon. Men, altså, vi tar som i morgen, det er akkurat som jeg færre atter til, altså, hva kommer dette fra? Hva mester advent? Og hever hendet tøyen, hese viknar undan jolen, det neka som vi kunne lære i jobben til. Så først, advent, hva er det? Jo, vi vet at det er så viknar av en jol, men hva mester det? Året kjalt advent, det er ikke komme. Og i den første jalt noen rettelig kjøtt, at når folk først får komme til trygg av Jesus og at her første samkomne kyrkene til å begynne, jeg myndes så etter en tog, så ble adventen, hese viknar undan jolen, dette ble en tog, det var ikke jol. Dette var ikke dæveren, jola det, her som man minnest og hater helt at Jesus var kommet, men dette tøyen tar man boja i. Dette tøyen tar man fyrereikes til at han skulle komme. Og chatten i år som i advent nemlig svaret til å vanta, til å boja, å sita og fyrereika seg til man vantar at neka skal henta. Hva vantar man? Man vantar advent, at Gud skal komme og en særstakan hånd. Og tog eisne, og derfor er det også om i morgen, det er akkurat som det er også om adventene, så kommer det også om i nøkken som tog er horisont. Og det gjør det deg, her kristne som gjør det nekva alt. Så er det her, først man gjør, man akkurat som man fer atter. Man setter seg atter inn i skekvaner til taimon, og i bojave etter Messias, tar han kom første fer. Lukas, man setter seg atter i skekvaner til jødnon, tar der langtest etter. God skulle komme atter og vidja deg og frelsa folk ut. Derfor er det tås. Men vi får eisne tås om at i adventene så får vi ikke bare, så får vi bare ikke atter tøyene for å være nærværende sammen med Taimon som ena for boja etter Jesus. Men vi gjør det kvui, så vi kunne eisne være bedre fyrreika til dagen, ta en ena for å komme atter. Så vi hittar ikke bare atter etter, men vi hittar eisne fram etter. At han Jesus og ena for kom, han Jesus som ena for å komme atter. Men vi hittar ikke bare atter etter og fram etter, vi hittar eisne etter noen rundt om okkon, livet tjakon just nu. Så det her vi skulle liva, bæge og i vantane om at han kommer, men eisen være åpen fire, hvordan han kan komme, og han utgjør hatter inn i livet. Så hva er advent? Advent tøyen, ta et hukse om hvordan vi er at liva, og i ljósen av at han kommer. Og tar vi hukse om det, så hukse vi bæge om forstøyna, hvordan ena for teg og gjengi undan okkon
boja etter han skulle komma. For godt 2000 år siden. Og vi boja eisen etter hvordan han ena for å komme etter. Og vi boja eisen etter hvordan han kan komme inn og i liv okkara nu. Nå, hvordan får det gjøre det? Vi får hitja etter einare frasøk i Bibelen som faktisk kristen og i samkomne kyrkjen rundt om atlan heimen og det for å høre. Det er kyrkjer og samkommer som hever avvisa tekster som de genger jøkken sunnuderne i åren. Den teksten vi får hitje etter i det, til den som de eisene hitje etter. Så han passer så vel inn i akkurat hese temaen i adventen. Og til Matteus 11. Det vil si Matteus 11 advent, ikke snakker det, vi har boet etter jolen, skal ikke være sånn det jolen litt, det er ikke svært for lengt inn i evangeliet. Nei. Til hentan frasøknen om ta Johannes sender båt til Jesus for å spille en spurning for inntil tjattene av tog som adventen snur seg om. Og lese Matteus kapittel 11 og vi leser fra vers 2-6. Ta nu Johannes og i fengehusen fratti verskrists sendte han på ved lærersveien og søgnen og lät sia vi han Erstut han vi kjemur etla skulle vi vanta en annan. Jesus sværa i taimon færre og sier Johannes fra tog som det høyra og suttja. Blind suttja og læmen genga. Spedalsk vera rensa og deiv høyra. De rysa opp og evangeliet vera boa fatakon. Og sæleret han og ikkje teke seg illt av mer. Jo, nu får vi hjelp Johannes og hans spørninge og svære Jesus, nu får vi atrett. Vi får se at han inn atrett og støvna til hans støyparen ta i hans spyr hendan advent spørningen. Erst du han og i koma skal advent? Etla skulle vi vanta en annan. Nu er som teksten, jeg har nemlig det her, så han på en måte effalt, her er en spurning. Johannes døybarn, her er en spurning. Erst han skal komme, etla skulle vi på et råknør, vant en annan. Og Jesus er svær, og Jesus, som er typisk for Jesus, han sier ikke til Johannes, ja, det var svær bare roller, er han som kommer skal, og sier vi lærersvenn til Johannes, svær forteller det, jo er han. Nei, han svær er først, vi bare at sige vittar, hva skal jeg fære til Johannes og sige honom hva til suttja og høyra. Altså, hva til suttja og høyra hender i munar tjenast. Så gjør han en lista av tingene som hender rundt om Jesus. Som er under at blind og lærmen, blind suttja lærmen genga, deiv høyra, evangeliet på fatakons, dalskere grødd. Så en liste først, en liste jeg forteller Johannes hva hender i min tjeneste. Og så kommer, jeg sa et lyfte som eisene er en anmenning. Sæler, glæver, bjergaver. At det røtte så inn i ødelen tingene som er godt. Sæler et han, og ikke tek seg illt av mer. Nå. Det som blir vi kanskje at vi tidser atretning, hvor spyr Johannes henne spørningen? Akkurat som, er ikke nær, som man leser på det, er Johannes Støyper, er det ikke han som ena for nekra kapitler og er gynger rundt og prater,
ätes ner eines att Johannes själv är inte Messias, men att han är han som går fram undan honom. Johannes ser till vid av att han är finche ett kall och en bo fra Gud, en boskap att bära, att fyra falske till han frälsan. Han kom och det hade vantat, det som det hade böjt efter, därför nu har kommit och tar hans sa Jesus säger han, och till i honom att det kommer. Och Johannes säger vid Jesus, jag kan inte stå på det, du är snäck större än det, du borde dött med. Ta visste Johannes ordentligt väl hur Jesus var. Vad är det? Nu är det också ett eller annat hänt. Som för Johannes är ivast. Og hette tog at det som adventen ombord er så øyelig viktig. Det som Johannes fere tjøknen til spenningen i midtelen. Det som han vantet, så lei som han vantet at Messias skulle komme, og så at han hotten og Messias kom. Öll og liva og en sjøve, og öll og hava en vogn, de vogna, den vognen utørselig. Da vi hittar fram etter, og vogn okkur skal henta men så har vi nekka ideer om hvordan det skal henta. Og særlig at vi får lyfte fra gode, så høyrer vi lyfte, og så imynda vi okkur hvordan det skal oppfyllast. Og sjálvande gjør vi det. Vi kunne ikke vanta nækka utan at gjøre okkur nækka mindre av hvordan oppfyllelsen skal henta. Det er Johannes Eisenkjørst. Men spenningen som Johannes var ui til han sender båskapen, sender båt til Jesus og spyr han, til han er som spenningen i middelen. Jeg vant deg at Messias skulle komme, og jeg har samført at du er han. Men nu, da du er kommet, så gjør du tingene, altså han løgner han hatt. Du kommer ikke såleis som er vant deg. Og hva nå, helt stort, hvordan vant deg Jesus, Johannes er Jesus skulle komme. Og Oiva, her har vant det såleis som olja nekver gjøt ta døven, hadde vant det. Og for at akkurat som høyre, for en luttla samandrott, for å gjøre så stort som mulig, så akkurat er at jeg lette pappa Johannes, døperen, Sakarias, at ta i pappa Johannes, Sakarias, i Lukas 8. Han var stummer, og i en av tog, og med en konan hever i bad, og ta Johannes i føtter, så leter god munnen til Sakarias opp. Han ber fram en låsang, og i en sånn låsang sier han, vi prøver ikke å lese det, men jeg bare siterer han ikke helt lydig på skjort. Hvis de vil hitje etter det settene, så er han sangren til Sakarias i Lukas 8, vers 8-45. Men i hesson sangen, her lovar Sakarias gode fyrt her, og i god skal gjøre. Han sier, lovar veri Herren god Israels, tog han hever vidja falksut og løsta ut. Hva skal hesen god gjøre? Han skal frelsa okkom fra futjund nokkara og fra hånd allra tarra og i heta okkom. Han skulle veita okkom at vi bjerge av hånd futjund okkara skulle kunna tjene honom øttaleis og i heila leika og rattvise for i årsjans hansara atlar diar okkara. Henda vånen som Israel hei og som var en rødt vån, en bibelsk vån, grunnt av i skriften, var til at hei i god atter skulle vidja falksut.
Atna at han tei må ha ginju jöknen domsens bildjer, og han skal rensa deg og bjarga deg atter, og at det skal komme atter. Hva skal han gjøre? Han skal gjøre tvei ting. Han skal frelsa folk ut, og han skal døma fortjenta. Han skal frelsa folk ut, så at de kunne tjene honom øttalest og heilaleika og rattvise for i årsjøen hans herra alle dener til levde. Og for at de kunne gjøre til, så må jeg som Guds domer komme til og stende god imot. Så vånen var at da god kom, så skulle han døma teg og alle ter krefter og i nye trykte folk. Og stod god imot. Og han skulle rensa det ønta, syndene, alt som var i landet noen. Det skulle eisen dømast, rensas vekk. Hvor så falt ikke at det kan være en innelig samband ved han. Det som Sakarias sier. Hette hever Johannes Horst og i sønnen Baden-Aren og ta han for ut i øyemørsene og boa at nu stunden vi har kommet ta det hese tingene i eisene som vår her. Frelsa og domer. Domer iver for fleste jøder ta dem iver romveierne som hilte Israel under sin høyre hånd. Domer iver alt her og stå imot heilalega og vilja Guds. Så hatt det som Johannes vant deg. Nå får vi atter til søvnene tjokk. Hvor støvann som Johannes hører i? Han sier til fengje tjeinon øndon, nøyeleison, harrenton, holdsvekon, konj, Herods, som og i lummanon tja til romverske ivervalden. Johannes sier til fengje just tja ein av de kreftene som han overhever tro at Messias skal bjerga honom og falskene fra. Og her sier han så, og han hører om det som hender og tjener seg Jesu. Og i stedet for jeg brinner en her, og jeg skal vinne sier av fortjenta noen, hva det som Jesus gjørst? Han jo hjulpet en her i mann og grøtt badnet sånn. Hva det folkeslag som fer rundt om Jesus? Her Johan Støyman kanskje haft en bleidare hjärsta, en farserende og sadikeerne til Johans kjerm og lykkevel og spyr Jesus. Hva det for folkeslag som var rundt om Jesus? Var det de som man kunne bruke til å vinne en revolusjon, rensa landet og gjøre det heilagt? Nei, hver akkurat ble en lærersfeiner sånn, en toddler, en kvissling, en som lommannen tja romverjon, en som nøyde godt av og tjener sine penger på å krøsta penger ut ur falskene ved hjelp romverjon. Og hver annar, og synder, vi tror ja, toddler synder, men synder, hva var det til? Mittel der var det kvinner som stod vid gøtehjørnet i storen stiletthalen og stotten kjola, blåreier lebastift. Hette det folkeslag som fylltes rundan om Jesus. Jeg synes det er sjokkerende. Så det er ikke så løye at Johannes spyr bøyer meg et øyeblikk. Det ut han som kommer skal? Du ser ikke ut som ta Messias bøyet.
Og Jesus er ikke ytler. Han visste hver Johans var. Og han visste, selv om Johans kanskje er misskilt noen ting, at han gjør en spør en ærlig spørning. Og tiden til for ikke stunder til å hitje etter bare nå, men ta Jesus sværer, vi tok nå igjen og forteller Jesus det som han gjør, det gjør han nesten. Men just hese tingene, blind, suttja, lærming genga, spedalsk være rensa, de føyra, de ryser opp, og evangeliet vil bo av fatakon. Det er en grunn til at Jesus sier akkurat hatta. Han sier, vet du, vi lærer som han sier Johannes, hette det som til suttja hender her, for å fortelle Johans akkurat hese tingene. Tui, hvis vi færre hitja i Esaias 35, Esaias 4, og imse eintrus, stænest. Hva det som Esaias sier skal henta, ta i Messias kjems? Blind skulle få sjån. Deiv skulle høyra. Læmen skulle genka. Og folk skulle være renseie, og evangeliet skal være boa til må fatak. Det som jeg sier ved Johans, han sier, Johans, jeg vet godt at det er nekv som hender rundt om meg, og det er nekv som jeg gjør som du ikke skiler. Det er ikke der fæta at jeg skal fære hjelpe en romverskon her i manne, ta et hukse om hva hender politiska megin, hvordan hun gjør livet til okkons først, og heldre okk natter. Det er ganske omøyelig at det er fæta at jeg skal fevna om en toddler. Det gjør det. Men lät det som händer runt om mig, som du sarst, lät det samföra dig om att hoas kommen och en hatt som du inte har vanta. Så jag lykal han och komma skolte. Till de verserna vi skulle komma vid Messias, det händer mer. Og så legger Jesus seg til at han sier, og jeg tror nu tåser han ikke bare til Johannes Døyperen, han tåser vi okken, han endar så la sier, og sæler han, og vi ikke teker seg illt av mer. Så spørningen han sier til Johannes, og spørningen som eisen sier til okken, vi tar ödla en uimend av hvordan Messias skal komma. Hvordan han eier å være, hva han eier å gjøre. Men ta i komme. Tutt hjärsta så at du slænen at det åpe, at det blett nok. Fyre at det kan komme en hatt og du ikke er vant. Tutt hjärsta så leis at det god kjemer og en hatt og du ikke er vant og som du kanskje slett ikke vilt og en ovant en hatt du vantar og du er godt men vid åpen fire at god kan komme opp av en ovant en hatt og en hatt så som vi ikke hadde vantat det er spørningen kjemer Jesus har han oppfyllt frelsene og domen som var två element i Jesu vane. Ja, han er just bæg. Til frelsen er kommen. Blind suttja. Deiv høyra. Læmen genga. Fatak høyre evangeliet. Men det kommer just til deg. Ikke deg som hilde seg hava fyrrega så ølja vel. Men til deg som visste at det var så rinkom skøren at ta i frelsen kommer, så er det åpen for igjen, og det vet at det har bruk for igjen. Domeren kommer reisen.
Og i er som lyft noen, som er ikke en amen, ligger ikke en domer. Han sier, sel han, og ikke teker seg ilt av mer. Han sier, jeg sier, såla som er kommet, såla som er kommet, såla kommer frelsa Guds til folk. Og til angelene ver, hvis du ønsker å være sæler, og i midten til sæler, og njøte avgående av hvordan frelse vers Guds kommer i Kristus, så må du teka vitt i, så som det kommer i Jesus. Sæler han, og ikke teka seg ilt av mer. Domeren hesen, vi tjener seg Jesus, nu kom jeg til tøyen og har ovanta en hatt. Og nu det opp til tøyen og moen, en så teg, en affær. Vil jeg si ja til, tan god som kommer og en måte som jeg ikke ønsker skal komme. Men jeg viljer til å bli brøtter, så han kan komme at han hatt, og han vil komme til meg. Nu har vi vært nok snakk her atre, sammen med Johannes og Jesus. Nå har det stått, det har vært stått. Og i adventene, ta færre vi ikke bare å lyde atre ettene, så vi kunne se dere inn i søvn av nødjon, så vi kunne komme inn i det rette hjerteleie, jola det, tar vi minnes hvordan Jesus kom. Men vi lærer dere ikke å bo etter til en ene skal komme etter. Tid, da Jesus kom første fer, det var ometelig dyrt. Det var hottenplåster, alle himmelen skrattene sunter, og tusenvis en herre englon sang og lovsang om han som kommer skal. Men det var bare noen vannverder herrer utenfor Bethlehem, og så det og hørte det. Det var tekjen av himmelkvalen om at han skulle komme, men det var astrologerne som skriver i Vigebløen og i Babylonien som så det og fyllde skjøttene. Det var sannelig en nekv triumfalistisk og størst som hendte da Jesus kom første fer. Men Gud valgte hva han skulle åpenbære det til. Tid, da vi hittet frem etter endelige frelsegods, ta vanta vid eisen frelse, og vi vanta eisen dom. Vi vanta at ta verste og i Jesus byrjeie, ta skal han eisen fullfutja. Men spurningen nu, og vi akkurat som jødene tar, vi tar akkurat 4 stillinger om at hvordan han skal døme, ta han kommer, og hvordan han skal frelse, ta han kommer. Men spurningen og i adventen setter dere, vi eisende klar til at Jesus, ta han kommer atter, kommer og skal dømer og frelser, og en hatt, og vi vet ikke hørte vanta. Og så til endan. Så vi tog enda vidt. Jesus kom og han overvanta en hatt. Vi må ha gjørster og åpen til at han, Jesus, vi vanta skal komme ena for atter, at han eisen fyrir en hatt vi ikke hørte vanta, og som vi liva nu. Sia Jesus søvn okkon hetta. Og her er Johannes okkara firemynd. Døyparen. Og i munnen løyve. Så som jeg minnes at han får komme av jolo nå. Jeg klarer å møte honom som han ønsker å komme inn i mot løyve og ovanta en hatt. Vi har vært bruk for at Jesus hittar okkon av nødjon, og vi deier ødla landjast etter tog, og vi deier at gjøre okkon mindre av hvordan vi vanta Jesus skal komme. Men
om vi skulle være teg, og han kan gjøre noe vi, som må være folk, og hever et hjerte å møte Jesus av ovantøy han hatt. Amen. Takk for det. Vi får sammen og synes jeg aldri mer en takk, min Jesus. Vi røyser oss, gjør svært. Bøttene som kommer til Sundagsland, du må gjerne synes jeg vi. Råkker du til å handle sannsyn øsene. Gjør svært. Takk for det, annars tid. Håper du får en god vik, ikke en stresset vik, men en god jævla vik nå. Her kommer hun at det sammen med familien i øsene.